myndighetene krever et bedre regelverk for hva som er juks og plagiat. Mange opplever å bli tatt i juks og utestengt, selv om det viser seg at de ikke har jukset. Hun har opplevd alle studenters mareritt, og blitt tatt for fusk og utestengt. Men det viste seg å ikke stemme. Jeg ble mistenkt for fusk i eksfil. At det var sånn, ble fanget opp som plagiat, og de mente at jeg har kopi noen for nettet. Vanskelig regelverk å forstå, mener Katherine Brattberg. Hun får støtte fra studentorganisasjonen. Vi mener at man må skille på hva som er fusk, hvor alvorlig det er, hvilken straff man skal få, og så kan man ikke sette i gang med straffen før man faktisk har fått behandlet klagen og virkelig undersøkt det. Så dette er jo et regelverk full av hull som ikke gir oss noe rettssikkerhet, og det er helt på jordet. Begge er opptatt av ministeren Sandra Borch, som måtte gå av i går etter plagiat i en masteroppgave. Hva syns du om det som har blitt oppdaget nå? Norge kan ikke ha en minister for høyere utdanning som blir tatt i å kopiere andres arbeid uten å oppgi kilde. Det går ikke. Hun trodde ikke at hun jukset, men fikk vite at det var ulovlig å ta med egne notater. Det var tøff. Det var ikke noen du forventet å oppleve. Jeg bare stod alene i saken. Det har vært veldig vanskelig. Hun klaget på vedtak om fusk. Og etter en måned ble beslutningen omgjort. Men da var det for sent å ta eksamen.